Dette klippet viser øyeblikket der det går galt på en sirkusforestilling i USA. Da den russiske sirkusartisten Maria Konfektova opptrådte på Cirque du Soleil lørdag, skjedde en luftakrobats verste mareritt. Hun mister plutselig grepet på ringen og faller flere meter ned. Hun falt på scenegulvet med ansiktet ned, det så ut til at hun slo nesen, og det rant blod, sier et vitne til lokalavisa Coin6 News. Konfektova skal imidlertid ha svart på en kommentar på Instagram i ettertid, hvor hun skriver at det heldigvis går bra. En talsperson for sirkuset skriver i en uttalelse at kvinnen ble sendt til sykehus for en sjekk, men at hun var bevisst og stabil, og ble godt ivaretatt av helsepersonell på stedet. Hun var ikke beskyttet av netting fordi hun startet opptreden på bakkeplan og bevegde seg opp og ned under forestillingen.